Det kom til et punkt i livet der jeg var veldig deprimert og hadde til slutt ikke lyst til å leve noe mer. Jeg kommer fra en god familie. Da jeg var 22 år gammel startet jeg med ecstasy, og det eskalerte bare, og det endte opp med amfetamin og piller og hasj og alt av rus. Og jeg ruset meg i 16 år, og veldig oppgitt over situasjonen min. Hadde ikke noe sted å bo, og hadde vært sulten i flere dager. En natt så sov jeg ute og hadde slått hodet mitt i fjellet og holdt på å drukne i Glomma. Våkna opp dagen etterpå, våt og blodig og fæl og ruset, og hadde ikke noe sted å reise til. Så da tok jeg toget til Oslo, og der satt jeg på en benk, veldig oppgitt over det livet mitt, og hadde ikke lyst til å leve noe mer. Men da kom det en mann bort til meg og spurte om ikke jeg hadde lyst til å være med inn i teltet som Evangeliesenteret hadde på plata da, for å få litt vafler og litt brus. Og det takket jeg ja til, og når jeg kom inn der så var det glade mennesker og folk som ville meg bra. Og akkurat når det var i mitt livs krise og på det verste, da fikk jeg den hjelpen jeg trengte. Jeg fikk lov å komme inn på Evangeliesenteret samme kveld. Og der fikk jeg den hjelpen jeg trengte og fikk oppleve Jesus Kristus som har satt meg i frihet. Og jeg fikk oppleve en glede igjen i livet mitt og en fred som overgår all forstand. Og jeg var trofast i det små, og Herren har satt meg over i det større. Og nå er jeg bestyreravløser på Brudbakken Evangeliesenter.